Nei, vi skal jo ta noen bilder, da. For å fronte Enpro og lage den kuleste skidressen, faktisk. Ah, you ready? I'm ready. Team Enpro det et langløpslag som nå har eksistert i ett år. Vi går nå inn i den andre sesongen, og Team Enpro består av fire etablerte herreløpere, og nå da også Vibeke Skofterud. Det betyr veldig mye. Jeg kjempemotivert for å få gått litt langløp, og Team Enpro gjør at jeg har muligheten til å være med på et skikkelig proft opplegg. Og det var ikke veldig vanskelig å si ja til det, så kjempeglad for at de gir meg den muligheten. Altså, denne avtalen med Vibeke Skofterud betyr egentlig veldig mye, både for henne som utøver og for oss som lag. For oss som team så handler det om å bygge laget og bli flere og sterkere i feltet. Drakten til Vibeke og Team Enpro er helt ny, og det finnes ingen eksemplarer av den enda, annet enn påmalt Vibekes ganske så bare kropp. Men vi er veldig stolt over nå å kunne endelig få vise den frem på en litt annerledes måte enn vi normalt kanskje ville gjort. Jeg følte meg kliss naken da jeg fikk meg de skis på. Ja, fint! Jeg elsker å tyne kroppen min, og jeg elsker å utfordre meg selv på områder som jeg ikke har vært før. Og så liker jeg å trene. Jeg liker å trene lenge, og jeg liker å trene hardt. Og det ga skikkelig mersmak det jeg gjorde i Vasaloppet i fjor, så det er en sport som er kjempestilig å være en del av. For Team Enpro så er jo Vibeke Skofterud en fantastisk ny ambassadør, så vi gleder oss kjempemye til å jobbe sammen med henne frem mot sesongen og også årene fremover. Flott! Kjempefin! Nydelig!